Что тебе нравится в России? I don't know this fucking country. Nice. Nå må jeg komme ut. Hvis han er så real. Å, det er en sus der. Å, jeg stig. Nei! Nei! Oi! Hjelp meg, please, stig. Nå kommer det en stig. Nå har vi. Nei! Hva gjør dere? Suser folk. Hva er Ivy til da? Susan på Ivy. Jeg fikk susexpert achievement. Ja, endelig. Kømmer. Altså, hvordan er ikke du død? Du får to skudd rett i hodet, jævla feg. Ty, sier jeg det. Kan smoke han nå? Det er to strainers, så faen. Night strain. Ja, det er squeaky on the main blood. Nice. Ok, Stig, det er på skjemaet, fyren her. Apo, du selger den grønne bilen til en fyr, så han kjører den, ulovlig, kjører over den krisen her, bare kjører inn i huset. Og meier ned. Men du, jeg må... Ikke brenn meg. Se nå. Jo. Nå dør du da. Hallo, hva er det du gjør her? T-sight, hjelp. Han har bomba. Nei! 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 Så du flikken din, eller så du flikken din? Ja, sånn, du flikket av, da. Jeg sa 1, 2, 3, nå kommer en beskjed. Hva slags beskjed, da? Det er den beskjed som kommer av læreren. Nå kommer beskjeden. Balle. Beskjeden i dag er... Så du den, eller? Så du den, eller? Han ble susa, altså. Så du den, eller? Så du den, eller? Nei! Jeg ble A-block. Jeg ble A-block. Jeg ble så hard. Jeg ble så bøst. Hele kroppen min bare teleporterte seg. Jeg var sånn... Han er der. Nice. Ja, det låter. Takk om jeg hadde kvart. Nei, gidder ikke gjøre noe. Nei, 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 jeg synes det er bånd her! Jeg så ikke det, nei! Nei, nei, nei! Nei, nei, nei! Jeg blir frist da! Det er Chang-Ching-Lam. Jeg synes han i forrige rinde også. Jeg vet ikke om det engang går an å wallbange her. Du har alltid noe banger gjennom veggen. Det er alltid han din der som ble susa. Pogfish, poggers fish. Ja, han feilet jo den smoken, den var jo i favorite av meg. En på A-side dø, jeg tror det er clear her. Nei, jeg ser på 2 sekunder! Det var ikke kult. Oi, vent, hvor er det? Ja, det er døra. Vi har en India. Jeg vet det ikke, vet du. Faro. Jeg har lyst til å suse han. Ja, de er langt. De er mot. Han er sugt. Det er bare bot. Ok, fett. Nei! Nei! Hell. Åh, det er en ny sus her. Holy fuck. Gud, jeg har gitt meg en ny sjanse. Nei, jeg kommer til å drepe han. Han er din sikt.
Stopp han. Ikke langt av deg, ikke langt av deg. Ikke langt av deg. Ikke langt av deg. Nei, bak, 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 bak. Spyr med lårene og ta deg. Nei, stopp meg! Åh, de er oppe! Nei, men faen... Jeg bedt han, jeg bedt han. Åja, right. Tøft. Han kom i. Her er party. Her er party. Her. Ha, det gjør det gammel! Kom, kom, kom! Han synes jeg fra akkurat samme spotten tre ganger. Nei! Nei! Han headshotet meg med én. Det er bra, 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 Brommen. Ok, ok. Plus du, thanks. Nei, faen! Nei, Brommen! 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 Ok. Han er tagget, 51. Det kommer en mot deg nå. Brommen, du må jo treffe da. Han drept meg også. Det er visselbøy. Det er visselbøy. Nei! Bruce Lee! Bruce Lee! Oh my god! Why you do this? Why you do this? Åh, det er smart! Nei! Yay! Ja. Ok. Ok. Nei, jeg ble susa! Hva faen er det for? Det synes jeg ikke tenker deg selv, Stig! What the fuck, dude? Nei! Jeg så deg ikke, vet du? Haha. Hvor er det for ham? Haha. Hvorfor spør de hvor vi er fra? Ja, han hadde sagt. Jeg dør! How old are you? Come on, 39, let's go! What? Fast. Nice. Altså, I'm just be standing here, da. Jeg kom close. Khalil. Ja, ok, AVP på B. Og M4. Altså... Den timingen var her. Ja, det her er litt spøkt. I sekundet ser jeg til venstre. I sekundet!